Jeg ser mennesker som er opp ned. Kult. Det var stort. Det var stort. Kan dere lage en historie til dette maleriet som det vi ser på nå? Det er veldig mange som er nakne. Ikke det beste jeg har sett. Det ser ut som det er i gamle dager. Og at de kanskje bor på stranda. Hvor det er i gamle dager, fordi at jeg ser at de ikke har så mye klær. Mammaen, eller hva det er, bestemor eller mamma. Ok, hvis dere har så gjerne lyst til å være her, så kan vi det bare. Dere må greie også å få mat og overleve. Det ser ut som hun liksom, ja, er litt trøtt og sånt. Fordi det liksom, hun har så veldig mange barn. Den mammaen har mange barn, altså. 1, 2, 3, 4, 5, 13, 14. 14 barn av den bestemoren eller mammaen. Du nevnte at det var en bestemor. Hvorfor tenker du det? Hun hadde litt rynker. Og så var det grått hår. Man ser det på en måte litt på munnen. Den har hatt så mange barn at det ene barnet der er sånn 17. Og hun er kanskje sånn 62. Vi vet jo ikke det. Vi malte jo ikke det. Men vi kan tro det vi vil. Hva kunne Munch ha malt bedre? I stedet for veldig mange skyer. Litt mer sånn blå himmel. Jeg hadde tatt barna på litt klær. Den ene ser litt ut som en bitteliten kake. Kanskje de peker på den der grønne greia som ser litt ut som en kjempefisk. Så ser jeg at den har en liten, liten hale bakerst. Kan det være et sjømonster? Hva er det som skjer i dette maleriet egentlig? De kanskje varmer seg. Kanskje det er noe verdifullt oppå tårnet. Det er kanskje litt kaldt noen steder her. De som eier det fjellet vil ikke at de skal ta det, så da skyter de. Og så varmer de seg på en vulkan. Men de bare sånn, nå vil jeg ikke dø, sånn. Nå må vi slappe av og vente til neste morgen, sånn. Noe sånt. Hva med den personen her nede da? Kanskje han er så varm at han er så sliten. Og så, man strekker på kroppen. Sånn litt sånn, en sånn spøkelsesakte. Som det er lov å si. Ja, zombiespøkelse, noe sånt. Skal liksom gjøre sånn her. Men er det noen andre måter å se på dette maleriet? Jeg greier å stå i bro. Men jeg gjør det ikke her nå, akkurat nå. Jeg ser mennesker som er opp ned. Den ene sklir på en sklie. Det ser som en trekant. Hvilket terningkast hadde dere gitt dette maleriet? Tre. Jeg hadde gitt det en 7-er. Det er bare til 6. Er det bare til 6? Ok, da er det 6.